Hallo folkens, Erling her, og yes. Da tenkte jeg å kjøre i gang med en bit liten commentary her, og som dere ser så er det et gameplay på Need for Speed Most Wanted som kjører i gang i bakgrunnen. Ja, jeg hadde ikke akkurat så mye gameplay, så da ble det der. Ja, men jeg tenkte å kjøre i gang med en Q&A for å finne ut hvor mange aktive subscribers, eller abonnenter, har. Så siden jeg tross alt har 135 abonnenter, så bør jeg få godt over 100 spørsmål hvis abonnentene mine er aktive. Men ja, jeg tar imot alle spørsmål som jeg får. Dere kan stille så mange spørsmål dere vil. Ja. Så skal jeg ordne en video av det i morgen. Men ja. Dere kan altså da stille spørsmål helt fritt, så skal jeg svare. Så tror jeg jeg skal ordne en svarvideo på det i morgen tidlig, men ja. Jeg tror ikke det var så mye mer jeg hadde å si. Så jo, sjekk ut Hack Bandito og Misteren. Så prekas vi. Ha det bra.